Ja, kjører Kim en lita torsk, eller? Ikke godt å si. Ja, det gjør jeg hvertfall. Løftefoten min, ikke? Karusell. Jeg har bare 20 minutter. Kim har ikke fått løftet fisken fra bunnen igjen. Fy faen, altså, det finnes i det. Ja, det er sykt. Prøv den der, løft. Og den der. Og den der. Åh, jeg ser det är bra. Det är bra. Det är bra. Det är bra. Planica, Snežina, kraljica. Planica, planica, Snežina, kraljica, le kdo je ne pozna.